Jeg heter Morten Dybdahl. Jeg jobber i Microsoft. En del av Microsoft som driver med consulting. Det betyr at vi får betalt for å prate. Resten av Microsoft de bare prater og får ikke betalt for det. Jeg jobbet mye med mobilitet, og 2 siste årene så har jeg jobbet med Sykehuset Østfold spesielt. Jeg skal prøve å ikke prate alt for mye om teknologi, men noe. Jeg håper å kunne gi dere litt idé om hva det Microsoft er i forhold til mobilitet, og hva det vi ikke er. Og hva det vi er avhengig av for at mobilitet skal realiseres fremover innenfor helse og sykehus. De fleste har sikkert fått med seg at dette går utrolig bra unna. Barna kan betydelig mer teknologi enn det vi voksne kan. Du har mer teknologi i stua hjemme enn et middelstort sykehus i Norge. I hvert fall mer avansert. Det er virkeligheten. Den gode nyheten ved det er at i dag så er vi er opplært til å bruke teknologi. Ikke sant? Vi er ferdig opplært. Du sier at det skal være snakk om fotball her i sted. 10 000 timer så må du legge ned for å bli virkelig god i et eller annet. Ungdom som kommer ut nå av skolen har lagt ned 10 000 timer i bruk av teknologi. De er klare. Og så kommer de da inn på et sykehus med sin hverdag fra gutterommet, og så treffes man av en helt annen verden. Det er å ikke utnytte et relativt stort potensiale som ligger der. Og det handler også om å være en attraktiv arbeidsplass. Det handler om å på en måte tilby folk den type ting man forventer i 2015. De som klarer det kommer til å tiltrekke seg talentene, og de andre ikke. Sånn er det. Så man må jo tenke at vet du hva, dette gir oss fantastiske muligheter. Det har vært mye snakk om sånn silo-tankegang, og alt er litt vanskelig, og alt er stort, og alt tar tid, og vi prater i 2- og 3 års perspektiv og så videre. Jeg tror ikke man har så veldig god tid på seg. Dette må gjøres fortere, og man må ta litt av de mulighetene som finnes. Man behøver ikke gjøre alt, men man kan gjøre noe, og man velger de riktige tingene. Lettere sagt enn gjort, men det handler om litt å tørre å gjøre det, og ikke bli stående og spinne på uendelig lange diskusjoner. Hva er det vi i Microsoft gjør? Det er ikke PowerPoint og Word. Det er bitte liten del av det. Men det vi jobber mye med nå, det er devicene våre. De nye solbrillene fra Microsoft, også kalt HoloLens. Se for deg at du kommer inn på et pasientrom, og du kan vippe ned brillene dine, og du får hele journalen oppe på innsiden av glasset. Det er realitet til høsten, så skjer dette her. Men du kan se for deg det praktiske ved det, at det kan være litt sånn vrient. Og for oss som tenker du smitte og renhold og alt dette her, så blir det ekstra morsomt. Sånne bånd, altså det er umulig å bevege seg 10 meter uten at noen har monitorert og sett deg på internett. Microsoft er jo da, vi henger oss på et sånt bånd med 10 sensorer i. Gir deg all mulig type informasjon. Kinect, som jeg skal fortelle litt om etterpå, det er spill. Spill er spennende. Der foregår det masse utvikling, puttes masse penger inn i det. Så det å kikke litt til spill og hva som foregår i den verden, og se hvordan kan vi bruke dette i forhold til helse. Vi var inne på i sted i forhold til stemmestyring for eksempel, på operasjonssal. Vi tenker jo hva med å bruke gestures for eksempel, i forhold til å bruke Kinect. Kinect-sensoren kan se på ansiktet ditt og avgjøre via hudfarge, se hvilken temperatur kroppen din har. Tenk på en oksygenmaske. Vi kan overvåke oksygenmaske, passe på at den ikke sklir av. Tenk hvor mye tid og ressurser vi sparer på sånne type enkle ting. Og det er kommersielt tilgjengelig teknologi som koster forsvinnende lite. Surface, jeg ble veldig glad å se at det er en Surface. Hold den opp så alle får se på den. Ikke sant? Rødt, det er verdens lekreste device. Det er så flott. Jeg har ikke fått betalt for å ta den en gang. Det er den nye PC-en.
Ikke sant? Det tynnere PC-er. Microsoft vi har også skjønt dette. Det sikkert ikke like elegant som en iPad, men den fungerer i hvert fall fantastisk godt og blitt veldig godt mottatt også på sykehus som en PC-erstatter. Og det ikke snakk om lenger at det et nettbrett, det en PC-erstatter. Og så telefon. Microsoft har kjøpt Nokia. Det var inne på dette med dekttelefoner. Ok, min telefon der. Ja, den ja. Veldig bra, men den sikkert dyrere enn den jeg egentlig hadde tenkt å vise frem. Hvor mye koster den? Ja. Ja. Sykehuset Østfold implementerer smarttelefoner med Windows operativsystem på til rundt 1000-lappen per telefon. Ikke sant? Da det plutselig så kan du, gitt av prisen på en dekktelefon for eksempel, så kan du kjøpe 5 eller 10 ganger så mange telefoner, og du kan skifte ut mye hyppigere. Gjerne slå et slag for telefon. Vi veldig opptatt av PC, surfacen din og så videre. Jeg tror, gitt den brukergruppen vi prater om her sånn, telefon kommer til å være din nye PC. Du var litt inne på det i sted. Det ID-kortet ditt. Det telefonen min. Det for alle meldingene. Og det PC-en min. Det kommer telefoner nå på høsten som 4 ganger regnekraft av det vi har sett tidligere. Ikke sant? En liten stakkar til 1000 kroner. Stor nok til å putte i lomma. Hvor du kan gjøre arbeid hvor som helst. Og det handler om egentlig at fra at det var kult å gå med et nettbrett, så det sånn vi ønsker oss minst mulig å dra på. Vi ønsker at det skal være så lite som mulig, men gitt hvor jeg befinner meg i den arbeidssituasjonen jeg skal gjøre, så kan jeg koble på og på en måte få relevant input-muligheter. Så ja, de som tenker på PC-er, bærbare, nettbrett og så videre, tenk telefon. Om 3 år så kommer dere til å angre på hvordan dere tenkte på telefon i dag. Det kan jeg garantere. Jeg kan ikke garantere det. Hva feil? Ups. Nei, fikk jeg samme feil som deg i sted. Og ler. Sånn. Hva feil her? Dette i Strømstad, på McDonald's i Strømstad. De gutta som jobber på Østfold sykehus, de hadde vært på han heter Donald, han kom fra Nord-Irland, og han har vært på, som han fortalte meg, Harry Thor til Strømstad. Og der stoppet de på McDonald's, og så sa han at men gitt da det vi driver med adopsjon av teknologi på Sykehuset Østfold, så jeg kunne ikke gå forbi den situasjonen her, Morten. Hva feil her? Hva feil her? Ikke sant? Det for mye informasjon. Det lagt opp til noe som bra for McDonald's, men dårlig for kunden. De hullene passer ikke til den maten du skal putte inn i det, eller hva det for noe. Og dette særtegner litt det som, når vi snakker om mobilitet på et sykehus, det dette vi snakker om. Det skjønner fysikken i en arbeidsdag til en sykepleier, hva som mulig å få med seg, hva som passer, når du må ha begge hendene fri, og så videre, og så videre. Hvor mye tid, hvor motivert jeg for å legge inn 17 informasjonselementer når jeg egentlig har mest lyst til å bare løpe av gårde til neste pasient. Det litt den hverdagen vi må ta inn over oss, og det tror jeg en av de store begrensningene. Vi kan teoretisere oss i hjel på masse finurlige, spesifikke ting, men uten å skjønne den enkelheten vi må servere brukerne, så kommer det ikke til å lykkes. Vi har det gøy i Østfold. Du kommer ikke fra Østfold? Nei. Det veldig gøy i Østfold. Just Ebbesen, som sykehusdirektør, han finner på masse forskjellige ting. Og hvis halvparten av de tingene han finner på lykkes, så har han gjort en fantastisk jobb. Og det kommer det til å gjøre. En av de morsomste tingene vi holder på med, det Kinect i forhold til pasientsikkerhet. Pasienter ramler ut av senga eller har fått medisiner og tomler seg ut av senga og skal på do eller hva det for noe, og absolutt ikke skulle gjøre det. Så det vi gjør at vi bruker Kinect til å passe på pasienten, at ikke uønskede hendelser skjer inne på pasientrommet når pasienten ikke under, eller typisk på kveldstid.
Det et supplement til de rutinene som finnes. Det ikke for å fjerne folk eller hva det for noe, men det for å øke kvaliteten. Og det nok så hyppig tilfelle av den type hendelser. Og så driver vi og ser på hvordan vi kan utvikle det videre. Hvordan kan vi for eksempel bruke det, passe på diabetespasienter for eksempel. Ja, det en del andre type grupper også som vi ser på. Så vi kan passe på at de for eksempel ikke ligger veldig urolig i sengen om natten for eksempel. At vi klarer å fange opp de tingene ved å bruke en kommersiell tilgjengelig sensor som kan gå og kjøpe på Elkjøp for ikke veldig mye penger. Vi bruker Azure. Azure skytjenesten. I praksis så det x antall gigadatasenter rundt omkring i verden, hvor vi tilbyr datatjenester som det jeg kaller melk- og brødtjenester. Sånn som Terje var inne på i sted, i forhold til kommunikasjon for eksempel, så vi har noe som heter Lync, for å enkelt snakke med hverandre utifra hvem som tilgjengelig og så videre. Vi har noe som heter SharePoint, og vi har Outlook. Alt det så standard. Det tull å lage en egen infrastruktur for det. Når man kan kjøpe det så betydelig billigere og mye sikrere enten gjennom Microsoft eller en annen type leverandør, så kan gjøre dette i stor skala og gi den sikkerheten som man trenger i forhold til dette. De bruker Surface. Men det litt interessant. Tidligere så var det noe som het Surface 2, som den var sånn cirka 10 tommer. Så kom det noe som heter Surface 3 Pro, som plutselig 12 tommer, blitt litt større skjerm. Og så har det gjort at bruken av Surface har gått betydelig opp. For den andre var rett og slett litt for liten. De der diskusjonene om du skal ha Surface og bærbar og masse mulige devices, det går ikke. Maks 2 per pers. Og fremover 1 telefon. Men det de klarer til med å bruke DIPS på en 12-tommer. Det sier jeg bare for å spøke, det ikke noe spesielt med DIPS. Det gjelder veldig mange av de gamle applikasjonene, for de veldig sånn vriene å navigere på. For de ikke laget for sånn og sånn og sånn. Ikke sant? De laget for en strukturert navigasjon. Men 12 tommer så klarer vi å hente ut det beste ut av 2 verdener. Vi klarer å gi en veldig god brukerflate for alt av touch-applikasjoner. Vi klarer å gi en brukbar brukerflate midlertidig inn til for eksempel DIPS Arena og andre apper kommer tilgjengelig på den samme brukerflaten. Og så var jeg inne på det gjelder å tørre. Italiensk venn av meg sa, Morten, skal jeg fortelle meg et ny livsmotto? Det sånn, hvorfor ikke? Ikke sant? Vi veldig gode på å spørre hvorfor. Just Ebbesen, han sier hvorfor ikke. Så vi har laget en god del det vi kaller for proof of concept, rett og slett for å sparke noen hardt tilbake og si at det kommer igjen, det mulig, det tilgjengelig, og kunne også demonstrere verdien for det, og få også de som jobber på sykehus til å skjønne hvilke muligheter de egentlig har. Og putter en device med en sånn proof of concept-app i hånda på folk, så skjer det plutselig noe helt annet enn å vise PowerPoint og sånn som jeg står her nå. Så vi har gjort det i forhold til medisiner, lukket legemiddelsløyfe, 3 trykk, medisin, pasient, lege, sjekke kurven, riktig dosering, og så videre. Det ikke vi som kommer til å gjøre det. Vi har laget de proof of conceptene, og så handler det om samarbeid. Det mange aktører som må spille sammen og få til dette sammen. Integrasjon, superviktig. Bliksund, ambulanseløsning. Vi hjalp Bliksund med å lage en sånn proof of concept på deres ambulanseløsning, som igjen var grunnlaget for, så fikk de etterpå det, så brukte de da det som søknad for å få investeringsmidler, som de har fått betydelige midler for å utvikle dette på en Windows-plattform. Og prøver å se på Azure for en fornuftig distribusjon gjennom en annen type infrastruktur enn for eksempel Sykehuspartner. Den siste her beredskapsdokumenter, som tidligere så ble det da sendt ut beredskapsdokumenter på den andre telefonen du har der. Den, ja. En iPhone.
Og måten det foregikk på, var at det ble sendt ut mail, og så synket folk beredskapsdokumentene, og så var det bare å krysse fingrene for at det er riktige beredskapsdokumenter når et eller annet forferdelig skjedde. Mens det vi gjorde, vi lagde heller en liten front, en sikker front, oppå en Office 365 SharePoint-side. Det er et sted hvor vi har kontroll på hvem er det som henter ut informasjon, og vi kan loggføre også når de hentet ut, så vi vet akkurat hvem som har hvilke versjoner. Superenkelt, bruker bare standardteknologi. Jeg var inne på det i stad. Mobilitet er fysisk. Jeg føler jeg jobber med andre kunder, så liksom på den samme tiden så kan det gå relativt langt. Men her er det utrolig mye fysikk å tenke på. Renhold, for eksempel. Det blir masse rabalder. Ikke sant? For den surfacen inn på et pasientrom, liksom, hvordan behandler vi dette? Ikke sant? Ja, vi definerte det om, så vet du hva? Telefonen din, surfacen, behandles på lik linje med andre ting du har i lommene når du går inn på et pasientrom. Hvis du går inn på et smitterom, legg det fra deg utenfor, sånn som du pleier å gjøre. Vi sjekket ut forskjellige rengjøringsmuligheter, og så sa vi, igjen, hvorfor ikke? La oss bare bruke de eller rengjøringsmulighetene dere bruker på sykehuset i dag. Så kjørte vi test i Microsoft, så jeg hadde liksom full greie og kjørte det over flere måneder med å vaske telefoner, vaske surfacen og så videre. Og så sa vi heller at dere, om et par stykker går i stykker, så har vi spart så mye penger på å gjøre dette at vi kjøper det med glede. Og så er det sånne ting som oppbevaring. Sånn som ikke sant, inn på pasientrommet, hvor skal du sitte hen? Nye sykehus på Kalnes, så er det ensengsrom. Og det betyr at, eller litt av ideen er at du kan sitte da og ha konfidensiell samtale med pasienten. Men hvor skal du sitte hen? Ikke sant? For de skal ikke sitte i pårørendestolen. Så da fant vi blant annet noen sånne trillebord som kan trille. Det høres litt sånn rart ut, men utrolig praktisk. Det funket. Men det er i hvert fall det jeg sier, at det er mye fysikk. Du må tenke etter hvor skal jeg legge igjen tingene hen. Ikke sant? For når du begynner å dra ting rundt, det var mye lettere når vi kunne ha en PC plassert på ett sted. Da visste du alltid hvor den var hen. Og da var det fred og ro, og jeg kunne også vite hva slags type funksjoner jeg var ute etter. Nå har vi null kontroll, og fysikk er sentralt. Som jeg var inne på i stad, at vi snakker veldig mye om apper og liksom den mest fantastiske appen. Men jeg skal love dere at bare det å dra rundt på en sånn surface gir en stor verdi. Ved at du har alle systemene tilgjengelig på et brett som er på en måte handy å ha med seg. Eksempler på det fra Sykehuset Østfold, det er at det sparer masse tid i forhold til kartleggingsnotat. Du kan gjøre det inne hos pasienten med den på fanget, eller på den der tralla. Og også i forhold til sykepleiere som kan registrere målinger der det skjer, som var noen andre som var inne på her tidligere. Det å kunne fange informasjon der det skjer, og så gå videre. Ikke løpe frem og tilbake. Så i store og det hele, mobilitet begrenser løping i gangene, er min konklusjon. Og i de verste tilfellene så er det veldig mye tid som spares. Poliklinikk på Østfold var ett eksempel, hvor egentlig de har ikke noe fast kontorplass. Så de er mellom forskjellige typer steder og sengeposten. Ikke sant? Så for dem å kunne, de har forelsket seg i surf. Det er ikke meningen å trykke på deres surface og få alle til å kjøpe det julepresang eller hva det er for noe, men det er et veldig godt eksempel. Den formfaktoren har fungert utrolig bra. Og så ser man på et nytt moderne sykehus. Du får mindre kontorplass. Den luksusen med å ha en svær kasse stående på en pult, det tar alt for mye plass i forhold til hva du kunne tenke deg å bruke det stedet til. Så det å kunne ha mer mobile enheter som du kan legge bort, som du kan pakke sammen på en mer elegant måte, bidrar. Vi tror at for å kunne gjøre dette riktig, så gjelder det å forstå de menneskene jeg snakker om. Vi jobber sånn, det vi kaller for liksom, scenariobasert. Prøv å forstå hvilke type arbeidsstiler er det vi snakker om. En sykepleier har en annen arbeidsstil enn en lege. Og det å ha en idé om hvordan disse menneskene ser ut, hva er det som motiverer de for endring, hva er det som har størst verdi, hva er det som skjer hyppigst, og hva er lettest å gjøre for dem.
Det er ikke så veldig vanskelig det med de enhetene, for det funker, og det er et veldig solid marked som bidrar til at vi får mobile enheter. Både telefonmarkedet og nettbrettmarkedet går vår vei, deres vei. På app-biten går det alt for sakte. Det vi jobber med Østfold nå, det er å motivere DIPS, det er å motivere Imatis, IMD Soft med flere som egentlig kan gi veldig gode innskudd på forskjellige steder. Apper som gir sykepleiere eller leger veldig nyttig informasjon mens de løper rundt. Det er på vei og gjøres veldig mye bra arbeid. Jeg skulle bare ønske at det går enda fortere. Vi har ikke så god tid. Det dette handler om er egentlig det litt som jeg var inne på i stad. Det å ha mot til å sette i gang et eller annet. Gjøre noe en tror på. Ikke tenke alt for stort så alt blir vanskelig og ingenting kommer i gang. Prøv å finne det er små skudd som gir gode ringeffekter i en organisasjon. Ikke tenk sånn at man må tenke på alt. Finn de der glimtskuddene og realiser det. Men gjør det heller 100%. Ser dere på Grey's Anatomy? Vet du hva slags nettbretter de bruker der? Hva? Kan du gjette? Det gjør de. Så snart så bruker de telefoner, sånn som jeg viste i stad. Så da avslutter jeg med gjengen fra Grace og sier ha en fantastisk kveld. Jeg skjønner nå at de er mellom øl og middag og alle de gøyale tingene. Jeg håper at dere har hatt det ålreit likevel. Jeg jobber på Ahus, og jeg har vært nede på Østfold og Ja. presentert, og jeg synes det var veldig fascinerende. Men jeg tenker også sikkerheten. Altså vi får hele tiden spørsmål om sikkerheten omkring dette her. Ikke spesielt dette med Ja. hvordan blir det ivaretatt? Nå sier vi skal gå fort, men jeg tenker man skal da ikke gå for fort heller her. Som passer fort. Ja. Nei, men jeg har ikke da drevet jeg har noe veldig mye Surface-reklame. Si noe om Windows 10. Windows 10 kommer. Windows 10 er regnet akkurat for de tingene vi prater om. For at du får så mange devices. Det å basere seg på at det er en pålogging av en bruker for å gi informasjon er ikke godt nok lenger. Så sikkerhet etter hvert så handler det om jeg logger meg på som en bruker på en inrelert eller på en godkjent device, den Surfacen der sånn, med en godkjent app. Og så får jeg en datapakke sendt til meg, til den appen, på den devicen, med meg som pålogget. Det er det sikkerhet handler om i Windows 10. Og det er akkurat for å håndtere, for å kapsle inn ting på en annen måte. For at vi har pratet om bring your own device, for eksempel. Men det er jo ikke sånn lenger. Alle bruker jo selskapets PC, men du har dine private ting på selskapets PC, så du tok ikke den hjemme med på jobben, det var motsatt. Så vi er i en situasjon hvor halvparten av PC-en brukes til jobbting, andre halvparten brukes til ting ikke selskapet har kontroll på. Sånn kommer det til å være. Og derfor har vi forandret måten vi tenker sikkerhet på den måten. Det er så... Ja, for sensitive data, jeg tenker det er jo kjempeviktig. Absolutt. Skal vi ta noen flere spørsmål? Ja. Jeg har bare en kommentar til det med sikkerhet. Så det er klart det nettbrettet, hvis det forsvinner, så kan du jo swipe det fra remote, altså du kan jo slette det. Men det er jo klart, i dag så skriver man jo sensitiv informasjon på gule lapper eller på en print. Det er jo i hvert fall ikke en mål til sikkerhet. Da er det tryggere å ha det på den paden som du bærer. Noe av det vi går gjennom er for eksempel at ikke det foregår caching, at ikke det får lagring på enhetene på de kliniske applikasjonene. Så det er en del av den type arbeid som vi går gjennom. Og sikre, altså i tillegg som du nevner bak der i forhold til wiping, i forhold til samme med at du har noe som heter MDM, som Device Management, som går ut på at i det du går ut av sykehuset, så mister du tilgangen til masse informasjon, ikke sant? For det er avhengig av hvilke zoner du beveger deg innenfor. En kommentar til det også. Jeg har hatt et foredrag med sikkerhetsleder i DIFI rett før helga. Og hun gjorde et veldig stort poeng av at altså, vi tenker for mye konfidensialitet når vi snakker om sikkerhet. Ting skal ikke komme på avveie.
Nei vel, men det kan være like katastrofalt at informasjon ikke er der når du trenger. Det kan føre til større problemer som vi ikke skal undervurdere. Sånn at det er også en Ja, du litt der sånn hvorfor ikke, ikke sant? Dette var sikkerhetslederen i DIFI, ikke meg. Ja. Jeg lurer på hva tenker du om volumet på svinn på disse duppedingsene? Hvis det blir storskalabruk, altså få lagt noen steder, eller datt i gulvet når man var på vei fra A til B, eller ble vasket med et Vet du hva det mest kostbare Det mest kostbare hvis du skal planlegge for at det du forteller om deg liksom ikke skal skje. Det voldsomt dyrt. Det koster mer enn å kjøpe nye. Så Just Ebbesen, han sa at Morten, jeg vil jo gjerne ha sånn at pasienten egentlig skal få sitt eget nettbrett når de kommer inn. Nå sier jeg, men Just, de kommer til å stjele de. Ja, men det gjør ikke noe, vi sparer, det koster nå får du sånne billige nettbrett under 1000 kroner. Og de gjør ingenting, ikke sant? For jeg har spart inn så mye allikevel med å få de til å gjøre ting selv. Ikke sant? Så det også litt sånn at vi skyter oss selv litt i foten, for vi har lært opp til at man ikke skal stjele. Men når du gjør opp regnestykket til slutt, så det ikke så gærent allikevel. Ja, i forhold til, sant, nå sitter du på en stasjonær PC, den der, men hvis du skal holde seg med deg på farten hele tiden, så kan det... Det handler litt, som jeg er inne på, det handler egentlig om å tørre. Fordi at, og det ikke ideelt, og du har selvfølgelig rett. Men det også mange steder hvor ikke det så veldig farlig, og svinnet kommer til å være veldig lavt. Og om noen mister, vi hadde for eksempel diskusjonen om det Surface-brettet, det var masse diskusjoner, du skulle ha sånne jakker på de, sånn at du kunne slippe de gulvet så ikke skulle knuse og alt så videre. Men det var sånn, det ble teori. I praksis så ønsker du en mye sånn lettere device å bære med deg, og mistet den i gulvet. Det skjedde utrolig sjelden, og de gangene det skjedde, så tålte den allikevel. Selvfølgelig kanskje du får 5 ganger hvor du knuser et nettbrett i løpet av et år på sykehus med 5000 ansatte. Det greit. Bare sånn liten replikk til akkurat det der med å ha en jakke på både telefon og nettbrett. Det også i forhold til hygiene. Ut fra de undersøkelser vi har gjort her, så har telefon faktisk, eller nettbrett lengre og ikke av jakken, fordi at samler mer. Hvis vasker du en jakke på, så har en fuktighet av den, så er det ikke det. Vi har vel flere, skal vi se hvordan vi ligger an tidsmessig. Ja, vi har et par minutter til. 3 spørsmål. Ja. Når du snakker om Azure, det en helsenettløsning, eller er det en vanlig Microsoft Azure-løsning? Nei, det 2 ting. Sykehuspartner jobber med hva det kaller for Medicloud eller et eller annet sånt nå. Dere har en cloud? Og det jo basert på Azure i bakkant der igjen. Så Betyr det at primærleger også kan at man kan kommunisere via denne clouden da? skal ikke påberope, det alt for tidlig enda. Men det vi gjør, la oss si med den Kinect-løsningen da, så den går utenom alt av sykehuspartner sin infrastruktur. Den går rett ut i skya. Vi sender ikke pasientopplysninger ut, vi sender referanser til romnummer. Tilstrekkelig sikkert. Okay, så den ligger utenfor? Det ligger utenfor, ja. Okay. Men det kommer til å komme masse eksempler på det. Det gjøres så mye i Helsedirektoratet nå, i Helsedirektoratet, som da vil få ansvaret for nettopp mellom primære og ja, for det jo naturlig at man tenker at dette blir en nasjonale komponenter. egen nasjonal Vi kan jo bare nevne at dette her en Windows 10-PC, også for Microsoft. Mer enn meg. Den kjører den siste versjonen av Windows 10 som et par dager gammel. Og nå har jeg ikke nett på denne, men kjører også Arena, da, så vi kan kjøre full Arena på denne. Så den kan jo fungere som en slags tablet. Ja. Altså man bør, du kan kjøre full Arena på Windows 10 ganske enkelt da. Og vi bygger det også med en sånn tjenestebasert sånn i prinsippet, altså cloud eller on-premise. Det jo egentlig bare valg av hvor du lagrer dataene, hvor du lagrer tjenestene. Så Arena ble bygd sånn at den inneholder mekanismer som skal til for å være cloud-centrisk. Så her kan du teste det. Det var ikke meningen å henge ut Dips. Dips gjør fantastisk mye bra. Så men gi meg litt som du var her. Jeg vil ikke snakke om noen som ikke var her. Så
Så vi håper i hvert fall alle opp med huet. Det er mulig å gjøre noe med dette. Skape begeistring i løpet av relativt kort tid. Ikke gjøre alt, men gjøre det som er overkommelig å gjøre. Og gi de fantastiske sykepleierne og legene det de fortjener. Ja, altså nå er jeg ikke tekniker, men jeg bare lurer på når du sier for OPTIX, får du opp alle andre integrasjoner, for eksempel opp på nasjonal kjærjournal og alt mulig, får man mulighet for det? I den, altså når du kjører vanlig Windows 10 sånn som i den versjonen her, så kjører du alt inklusiv Classic. Full tips. Ja. Det er Så samme når som vi du skal kjører på. gjøre oppslag mot kjærjournal for eksempel, så kan man det via det. Ja. Men ikke sant, det er jo spørsmålet hvis du skal kjøre det her utenfor et sykehus, ja vel, så må vi jo sette de samme begrensningene. Så vi må jo legge inn begrensninger for hva som er hvor. Men teknologisk sett så er det mulig å kjøre alt. Det er noen små feil inni her, men det blir nok fikset innen Windows 10 og releasen. Gjør det. Bra. Håper alle har en hyggelig kveld fortsatt. Takk for